Ja da! Her var jeg! Her! Finne! Her var jeg! Her! Her! Flikket! Forsiktig! Forsiktig! Bra! Hei, hei, hei! Hopp, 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 hopp! Forsiktig! Hei, forsiktig! Flikk ut! Forsiktig! Bra! Bra! Så. Hvor er det da? Hæ? Der skyter! Tre stykker! Hei. Nei, så du det ikke? Oi, helvete! Hva kul! Du svære litt. Ja, jeg så det. Hjelper jo ikke det. Fitte. Det er så bra jobba, vei. Jeg er flink, gutt. Ja, du er flink, du. Ja da! Vei, her! Flink gutt! Kom da! Ja, kom da! Kom da! Ja, kom da! Flink gutt! Rolig! Rolig! Ja, bra! Slipp, slipp! Forsiktig! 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 Slipp! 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 Ja, så flink gutt! Ja, så flink! Jeg er så flink! Jeg er så flink! Jeg er så flink!